Velkommen til denne presentasjonen om visningsmoduser i PowerPoint. Mitt navn er Monica Johannessen. I denne presentasjonen skal vi vise hvordan du kan utnytte disposisjonsvisning for å strukturere stoffet ditt, lysbildesortering på samme måte, hvordan notatsider kan hjelpe deg under presentasjoner eller forberedelse til presentasjoner, og hvordan du kan utforme dine egne lysbilder gjennom lysbildemal. Til slutt vil vi også nevne lysbildeshow som en av flere visningsformer. I utgangspunktet viser PowerPoint det vi kaller for en normalvisning. Denne kjenner vi med at det er fokus på selve PowerPoint-lysbildet. Vi kan få fram notatsider på bunnen, og vi har selve lysbildene i den rekkefølgen de lages på venstre side. Det kan være fint å bruke mulighetene for ulike visninger i PowerPoint for å støtte arbeidsprosessene dine. Ved å gå på visningsmenyen kan du få fram flere måter å presentere presentasjonen på, hvor disposisjonsvisning for eksempel er godt for å strukturere tankene fra det overordnede til detaljer. Hvis jeg velger disposisjonsvisning, så forsvinner det lille ikonet fra lysbildet, miniatyrlysbildet, men det kommer i stedet en linje hvor jeg kan skrive hva lysbildet handler om. Vi ser samtidig hva som skjer på lysbildet, men her er tanken at man jobber med den venstre siden av skjermen og fokuserer på teksten. Jeg skriver visninger som er titler på lysbildet. Jeg trykker return, og da kommer det opp et nytt lysbilde. Denne skriver jeg for eksempel disposisjonsvisning. Jeg trykker på returknappen og kommer opp et nytt lysbilde. Men det jeg egentlig vil, er at jeg vil skrive ned tankene mine om den første. Da trykker jeg på tab, og så skriver jeg litt. Trykker return igjen, skriver. Og hvis jeg trykker på tab en gang til, så kan jeg komme til enda et nivå under. For å komme tilbake til et høyere nivå eller til en nytt lysbilde, trykker jeg på Shift og Tab en eller to ganger, og kan da ta for meg neste punkt som jeg ønsker å skrive noen punkter om. Og igjen bruker jeg Tab for å bevege meg ned i dybden, og jeg bruker Shift-Tab for å komme opp på et høyere nivå. Og på den måten så kan man altså skrive ned sine tanker ganske fort og jobbe hovedsakelig med det innholdet på et høyt nivå. Så kan vi jo gå over til bildesortering, som er en annen visning. I bildesortering vil nå lysbildene komme som små lysbilder, hvor du kan lese hva som står på dem, men her er det typisk tenkt at man skal kunne bytte på rekkefølgen på det man har skrevet. Denne visningen er veldig fin når man har fått det meste av innholdet på plass, men er mer opptatt av rekkefølge. Det er også en veldig fin visning å jobbe med hvis du har en eller flere allerede lagde presentasjoner, hvor du har tenkt å hente deler fra de ulike presentasjonene og sette sammen til en ny presentasjon. For hvis vi går tilbake til normalvisning, så er vi jo kjent med at man kan skrive notater i bunnen av under lysbildet. Men man kan også velge notatsidevisning, som viser bare hver enkelt side, og hvor vi kan skrive noen tekster og jobbe med tekstbehandleren på samme måte som du gjør ellers, med å sette farver og punkter og andre tekstredigeringsordninger som man er vant til å bruke. For å komme ut av denne notatsidevisningen kan man bruke den hurtigmenyen nederst på siden her og trykke på normal og komme tilbake til normalvisningen. Det vi har altså sett her nå er flere teknikker for å jobbe både på et overordnet nivå med å strukturere tanken, jobbe med å strukturere rekkefølge og sette sammen
allerede lagde lysbilder, og selvfølgelig gi mulighet for å utdype hva man skal snakke om, spesielt notater man ikke har tenkt å vise fram i lysbildeshowet. Det går også an å gjøre noe med selve malen sin, så det finnes en visning som heter lysbildemal. Hvis man trykker på lysbildemal, så vil man i utgangspunktet få markert den type lysbilde man står på. Står man på en titel innhold, så er det den som markeres, og her kan du lage en mal for den. Her skal jeg enkelt vise hvordan vi kan sette inn et bilde på malen. Og personifisere og lage en helt egen mal for hvordan et bilde skal se ut. Det vi ser nå hvis jeg gjør dette, det er at alle, jeg lukker da lysbildemalen, og så vil alle lysbildene som benytter titel innhold, de vil få det utseende som jeg har definert i denne malen. Hvis jeg ønsker å gjøre noe med forsidemalen, så kan jeg stå på og trykke på forsiden, gå til visning og lysbildemal, og denne gangen ser vi at det er den som er markert, og jeg ønsker kanskje å bruke det samme bildet, men på en annen måte. Så jeg henter opp bildet, setter det inn. Denne gangen ønsker jeg å beskjære dette bildet, så det kan passe til å være på en forside. Og det gjør jeg på den måten her, at jeg for eksempel plasserer dette bildet på forsiden. Og når jeg nå går til lysbildemalen og lukker malvisningen, så ser vi at jeg har laget en mal for en første side, og jeg har laget en mal for vanlige overskriftinnholdssider. Den siste visningen vi skal sette fingeren på i denne presentasjonen er rett og slett lysbildeshow. Man bruker da dette ikonet, trykker på lysbildeframvisningen, som er det som gjør at vi starter en presentasjon med fullskjermsvisning og eventuelt presentasjon på en videoprosjektor.